ser vi en Teslas luftfjær bak for modeller 2013-2016 som har lekkasje. Det vi skal gjøre i dag, se om vi finner ut hvor den lekkasjen kommer fra. Vi har bare rigget oss til på kjøkken, jeg har noen timer alene her, så skal vi bare se om jeg fant ut av det. Og jeg har hatt denne stående i boden en god stund. Lekkasjen kan stort sett være fra tre steder. Det kan være oppe her på nippelfestet, men der ser det ganske bra ut. Du ser det ikke så mye rust og sånt på denne fjæren. Det kan være inne i belgen her. Denne blir gammel og morkner litt. For mikroskopet skulle lekke ut litt. Og største sannsynligheten er at det er oppe nær, så vi skal se på om litt. Ellers så ser luftfjæren relativt grei ut. Det er en del rust med boltefeste, det er bare å pusse, og en del rust på staget. Det er en original luftfjær, som vi ser, fra Tesla, som står på bilen i 8 år. Da har vi snudd luftfjæren, og vi kan ta en litt kikk på rundt boltefestet her. Ser jeg det er litt korrosjon. Det går fint an å ordne. Og så skal vi se her, jeg antar, men jeg er ikke sikker, at lekkasjen vil være her. På disse O-ringene her får så mye grus og saltlake i seg, at det rett og slett begynner å ruste på staget. Vi ser her allerede, vi har rustdannelse, og det går ned og inn på O-ringene, kan vi si. Sånn at det skapes små hulrom som luften legger, presses ut av. Prøver jeg å brette manchetten ned der. Skal vi se, der kommer den. Vi ser her. Oppsamlingssted veldig mye. Vi ser jo at rustdannelsen på selve staget er ganske sterk her. Det er litt for mye av det jeg liker. Vi skal ikke se om vi finner ut av lekkasjen. Jeg har stor tro på at den er her da, for rusten der vil da gå ned og inn under O-ringene, kan vi si, sånn at det kommer luft ut. Da tar vi bare såpespraytesten igjen. Er du trykk på her, så hvis det er det kanskje, så skal vi merke det. Og det ser vi tydelig. Veldig tydelig. Vi er nødt til å trykkavlaste luftfjæren. Så har jeg en skrutrekker gjennom åpningen her, så drar jeg skikkelig i. Da kommer den ganske greit. Der hører vi luften begynner å gå. Tømmer jeg belgen for luft. Så skrur den helt opp, for da fyker den av gårde. Så det går litt tid før det tømmer. Sånn, nå var luften ute. Da kan vi skru den av her. Ser vi hvordan den ser ut. Den ser veldig fin ut. Her var det ingen lekkasje, som vi så. Så da skal vi da inn igjen. Og så fester jeg en liten teip på her, på åpningen, så ikke kommer mye drit inn, for jeg må fortsette å arbeide. Så det jeg må gjøre nå, ta kombinasjonshammeren, så må jeg prøve å komme til disse O-ringene. Da må jeg slå
her ganske kraftig hele veien rundt for å få presset ned staget, eller utersiden på staget, kan du si. Nå kommer jeg til O-ringene. Så det er bare å slå ganske kraftig. Det er vanskelig å finne samtidig. Hele veien rundt. Hele veien rundt, ja. Og så ser vi at det løsner her. Man skulle egentlig kunne dra ned slaget enda da, men jeg må jobbe litt mer med det. Sånn, da fikk jeg det. Ganske bra her. Skal vi se. Da har vi trykkavlastet luftfjæren. Og jeg har tatt på litt plast her. For at vi ikke skal få masse drit og sånt inn under slaget her. Her ser vi hva det består i. Her er en gummiring, tettingsring. Så har vi en i hardplast, ligger rundt en metallring som ligger inn forbi der. Nå skal jeg prøve å slå denne plastringen ned, for den løs. Det gjør jeg bare å slå litt med hammeren på den. Så skal den løsne her. Ja, vi ser den løsne her nå. Så. Jeg bruker bare et lite meisel. Og slå den igjen, så får den løs fra riggen. Der var den løs, så da ser vi alle tre ringene, kan vi si da. Først en gummiring, tetningsring, så en hardplastring, der den O-ringen da ligger oppi. Den ligger inne i et spor her, og det er den vi skal nå først forsøke å løsne. Så vi ser om vi gjør bra rent her. Jeg fikk løsnet den. Den sitter ganske lett på. Jeg bare tok et skru og hammer litt sånn at den går ut av sporet sitt. Så gjør det andre på andre siden. Så planen er å dra den oppover her. Opp til boltefestet her. Så får jeg litt rom til å arbeide med den. Vi gjør det med alle tre ringene. Jeg har fått den helt løs. Så bare bruker jeg litt tenger og sånn, så drar jeg den oppover. En tang her, en tang der, utvider spennende litt. Det finnes jo eget verktøy for dette, men det har jeg ikke tilgjengelig. Så bare drar jeg den opp her til boltefestet. Nå var den dratt opp her, så jeg kan jobbe med den her. Jeg tar ikke den rundt der, det blir for mye arbeid med. Og så tar jeg disse to også opp, så jobber jeg med de også. Den har plastikringen, den sitter litt, men det er bare å slå den opp. Går litt tid med den. Så får han opp her. Slutt tar jeg opp den gummiringen nå. Jeg har fått alle ringene opp. Ser jeg hva det består av. Først har du metallringen på toppen. Som ligger inne i et spor. På den plastringen. Hardplastringen. Og så har vi da en gummipakning. Som støtter opp alt det andre der. Og det er jo når spjellet her, når det er luft i den, og pusher luft inn, så trykker vi det mot alt dette her da. Så når belgen fylles opp, så blir det trykk på stempelet på staget, så presser alt opp mot dette. Og her må det være helt tett. Det skal gjøre da, bare gjøre alt her rent, og gjøre litt rent rundt her, og ikke minst her nede. Så nå her oppe at det vil først gjøre å pusse denne rusten her. Bare ta et grunnstrøk og lakstrøk på her. Sånn at vi får denne fin før jeg tar disse O-ringene. Fikk vi pusset da litt grann her oppe. Jeg tok også her nede samtidig. Så nå gir jeg den først et grunningstrøk. Og så
av metalllack, svart metalllack oppå. Jeg tror det blir ganske bra. Jeg teipet her også igjen det sporet for ringen, så vi ikke tettet det til for mye. Akkurat her lakker jeg ikke da, det så ganske greit ut her, og her legger også de ringene. Da har vi fått spraymalet den litt, og ser ganske bra ut, synes jeg. Og fått gjort rent, alt her er rent. Veldig viktig å gjøre rent nedi her. Her blir jo denne presset opp mot disse tre pakningene, eller ringene. Vi ser her, helt i bunnen så er det en plastring. Se den. Og så vi sånn har plast, og der oppi der ligger O-ringen av metall. Så det er veldig viktig å rengjøre inni her, sånn at alt ser bra ut. Jeg er fornøyd med at her ingenting er god kvalitet, og det ser bra ut. Så nå skal jeg bare få det på plass her rundt sporet her, så jeg også har rengjort godt. Jeg har fått på plass metallringen i sporet sitt, og det er viktig å sjekke at den sitter godt på. Så vi den første hardplastringen, den skal jo da helt opp under. Jeg kan gjerne slå litt opp sånn. Sitte helt oppe. Og så ruller vi bare denne helt opp. Sånn skal det altså se ut. Nå er det rent. Ikke noe rust eller noe som gjør at vi skulle få noen problemer her. Vi har rengjort her nede. Så når du bare presser den opp så den sitter bra. Så skal vi pumpe luft i. Får vi luft inn i belgen der så presser stempelet sammen. Og da sitter det støkk. Nå skal det være forhåpentligvis være tett der. Det vil jo vise seg. Vi tviler på at det ikke er det. Det er rengjort. Det er ikke noe salt og gruslakke og korrosjon og irr som ligger inne her. Så gjør du for disse små hullene. Bare illustrere hvordan vi stiller vinkelen på staget her. Sånn at bolten passer. Bolthodet passer. Nå satt han på bilen. Har vi altså satt vata opp på skruen her. Vi ser nippelen her. Den er omtrent i vata der. Nippelen er altså litt på høyre siden. Da skal, siden at det er venstre luftfjæren bak, så skal bolthodet helle 2-3 grader mot venstre. Og det gjør han her altså 3,5 grader, så vi sier det greit. Da vil han passe på bilen. Du kan også la kompressoren gjøre jobben. Du kan sette den rett på fjæren. Og så kan kompressoren blåse den opp. Men vi må jo undersøke her om det er fremdeles en lekkasje, om vi har fått tettet lekkasjen i fjæren. Så jeg må fylle luft i den her nå. Og da må vi ha vinkelen korrekt. Skal alt være klart for å fylle luft i den. Jeg har bare en vanlig batterikompressor og biltema. Hvem er det kunne? Så har jeg litt ekstra her. Det er strengt at det ikke er nødvendig. Det er altså en dekkventilutgang. Så går jeg inn på en sånn T-ventilsystem her. Så har vi da en lufttrykkledning 6 mm. Og et ekstra manometer. Nå har vi manometer her også. Egentlig ikke aldri hadde jeg ikke trengt dette, altså manometer. Jeg kunne hatt en direkte overgang her. Så skrur vi bare i ventilen. Dette er alltid bra der. Strammer den med 12 mm. Og den strammet. Da får vi bare lufttrykkledningen. Den først måtte ut plastpluggen. Da får vi lufttrykkledningen, så presser vi bare den inn i. Sånn. Finner den. Der. Så
after that, pass side on it. So, sit down som skal. Jeg fyller altså litt over 80 PSI, men det skal være opp med 60-70 da. Til at altså bergen fylles opp, stempel presser ned på de o-ringene vi har her. Så skal vi sjekke etterpå om det er tatt. Så da er det bare å sette i gang og presse opp. Der er det på 200. Og så tar vi og starter og ser hvordan det går. Det går veldig bra. Da er vi nesten ferdige. Der var vi ferdig. Vi har fått fylt den opp til 2 PSI. Da står det helt støtt her. Så bare løsner vi her igjen med 12 mm. Sånn. Skru av kompressoren selvfølgelig. Da vil jo da luften sige ut av slangen her. Så bare venter på at det skjer. Sånn. Trykker vi ned der. Det kunne ha gjort var jo at han står på denne her døgn eller noe sånt, og satt om trykket hadde gått ned, hvis det var noe med ventilen. Men jeg er ganske sikker på at det ikke er noe her. Det spennende nå blir jo å se om vi har fremdeles har lekkasje her. Sånn, da kan du bare skru av ut av den. Fått snudd litt fjern. Ser vi her, det virker veldig bra. Det er overraskende hvis det lekker luft her nå, altså. Vi ser her. Nå husker jeg det er over 80 PSI. Trykken er det ganske mye. Det er helt fint. Vi må sjekke ventilen her også en ekstra gang. Så ingen boble til den sånn noe sted. Så det er det. Den er klar til å bruke igjen. Og kan fint gå 50 000 km til.